Skal vi prøve å gå bare til han? Ja, så jeg kan gå på venstre siden under deg hvis du prøver å støkke de ut. Så du? Ja. Hvor du satt? Der, ja. Det var det faen det jeg så. Kan du si flere igjen, tror du? Nei, det står en der. Jeg ser den. Der ser du en buska står. Den er hvit. Skal vi prøve å gå tilbake og prøve å skyte med rifla? Hilti, kom her! Ser du de to trærne der? Nei. Du ser det berget der. Og så ser du det to busker. Det der, ja. Rett til venstre der. Du tar bare de riflene, så tar jeg kikkerten. Jo, det er rype. Det er rype. 200. Hilti, kom her! Kom hit! Okay, 200. 180. Ta og se. Det ser litt ut som snø også, men det er også jævlig rart formert. Det må jo være rype. Ja, det er rype. Jeg kan prøve å holde han her. «180. Det, Hilti, kom her. Hei. Kom her. Nei. Satt deg. Kom her. Sitt. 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 Bli. Bli. Nei, det der var ikke din feil. Nei, det var ikke din feil. 175. Så det er ikke rype. Er det ikke? Nei, hvis ikke er det. Ja. Det er faen meg hørt ut. Nydelig! Bra! Blink ut, Hilti! Bra! Ja, bra skudd da. Ja, nice. Kanon. Det er flere. Ja, det er flere der. Skal vi se om den Nei, setter seg opp. kom hit. Sitt! Det kan hende vi fløy bare sånn og sånn ned. Det der var vanskelig å se. Det så ut som snø enda når jeg så i kikkeren. Ja, det var faktisk dritvanskelig.
Ja, det var helt suverent skudd. Jeg skutt mest på han. Ja, helt nydelig. Totosrøren går rett fram. Det er rått. Men da tar jeg kan bare hente resten av hagla. Du, kom her. Ja, hæ? Håndte det, hæ? Hva sier du? Ja. Ok. Ja, så. Og kanskje en fugl. Godt den. En er bedre enn ingen. Det er sant. Ja, det bør det.
Bra! Hilti! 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 Det var nært. Det var nesten litt for nært. Hæ? Fant du den? Hæ? Ja, skjøt han den på 5 meter, hæ? Det var godt. Nei, ja, slipp. Det holder. Det holder seg. Slapp av. Nei, vi skal plukke ut det. Ja da. Jeg skal ordne det. Jeg skal ordne det. Så kommer du over. Vi går her. Så denne veien. Nei. Tror nok den er der. Hør det. Du må gå frem til hjørnet der.
bare sjekke at jeg ikke fulgte oss nå. Tror det er der. Står der. Står der akkurat her og ser mot oss. Ja, så jeg tror det er der. Nei, i krattet der. Ja. Det var 2. Nei, jeg bommet på den siste. Hilti! Apport! Hæ? Han fløy ned. Nei, han sto der. Men jeg ser jo, det er jo fett mye spor her. Men det ser ut som det bare har vært de 2. Han satt jo bare her, 5 meter ned for meg. Hilti, kom her. Hva ser der? Ja. Gidder du å komme og holde den her? Jeg gidder ikke å ta med meg ned dit. Se. Der, ja. Ja. Å, så bra. Kom her.